Litt billig. Lager den skal jeg ha på telefonen. Det var ord som jeg har holdt. Jeg ser ikke hva jeg kan se. De mottok beskjed om at Kjell Roger faller var opptatt. Kjell Roger var en motfallsdel av deres konservansmannskap i 15 sesonger, og hans engasjement og lojalitet ble dypt samlet. Som frivillig var han alltid et kjent og kjent ansikt på Åråsen, en som stilte opp uansett hver og forhold. Hans dedikasjon til klubben og fellesskapet rundt Elspå var en stor inspirasjon for oss alle, og han etterlatt seg et stort problem. Våre tanker går til familien og de nærmeste denne tiden. Takk for alt, Kjell Roger. Vi lever. Lillestrøm-Elspå og Jentene 17 regional Lillestrøm-Forsøk.